altså Lysterfjorden. Er det Lysterfjorden? Og vi skal et lite stykke opp her før vi da svinger til venstre opp mot Brea. Og inne her i Jostedalen så har de funnet spor etter mennesker som 8000 år gamle, og det vel sannsynligvis jegere som har jakta på reinsdyr oppe i fjellheimen, og de har funnet de sporene faktisk så høyt opp som 1100 meter over havet. Og da lå de på lur der oppe, og så skjøt de rein med pil og båge. Og de var faktisk utrolig effektive jegere, og hadde dyregraver, og visste eksakt hvor reinsdyra kom. Så de klarte å ta ut mye. Og på vikingtida så var det 5-10 gårder oppe i Jostedalen. Og så er det jo et sagn her inne fra den tida rundt Svartedauden, nemlig det som heter Jostedalsrypa, som sikkert mange har hørt om. Og det var fordi at det var folk som stakk inn her og gjemte seg når Svartedauden herja. Ja. Og Jostedalsrypa skal da ha vært datter av en stormannsfamilie fra Sogn. Og når de kom inn her etter Svartedauden, så fant de ikke folk noen plasser, men de fant bare da denne vesle jenta som sprang og gjemte seg hele tiden, og som de ikke var så lett, det er ikke så lett å fange. Og hun sa bare tre ord, og det var mor Vetle Rupa, og derfor så ble hun kalt Jostedalsrypa. Og de hadde gjemt henne, mente de da, før pesten tok deg. Men det er bare et sagn, men det er jo en spennende historie om Jostedalsrypa. De påstod etter hvert at hun flyttet til Danmark og gifte seg med en dansk rikmann. Men det vet vi jo ikke. Men etterkommerne etter hun er kalt for rypeslekta. Og snart så vil vi begynne å se da Jostedalsbreen. Som ikke bare er Norges største isbre, men som også er den største isbreen på det europeiske fastlandet. Så her står rekordene i kø. Og den høyeste toppen inne her inne heter Lodalskåpa, den er 2083 meter. Vi skal sikte oss og inn på en fjelltopp som ligger oppe som heter Supelsnipa.
Ja. Vi nå I Jostedal, heter det her, akkurat der Rypøy-slekta kommer fra. Jeg får ikke noe svar på Ja.
Da flyr vi oppe på fjellmassivet her. Om dette midt oppe på breen, det vet jeg ikke, men det skal være en fjelltopp her borte som heter Suphällenipa. Som ligger rett vest for oss, det må være der borte da.